Nå kan du og din familie vinne drømmeferien til Lofoten. Jeg har vært der en gang før, og jeg reiser lett tilbake. Det du trenger å gjøre, det er å dele naturbilder, en turopplevelse med Polarbrød, eller skrive hvorfor du har lyst til å være med på drømmeturen. Du vil også kunne ta med deg familien din. Det er tre familier som vinner. Og her kan du være med på alt fra lofotfiske til havørnsafari, til rideturer og se flott natur. Så det du trenger å gjøre, det er som sagt å delta på Polarbrød sine sider, og dele din naturopplevelse, eller skrive hvorfor akkurat du har lyst til å være med, så får du muligheten til å vinne tur til selveste Lofoten.